också kylningen innan. För att bedöva lite. Är det skitkallt mycket? Det är ganska kallt. Här har vi barnvakt som står och gungar. Det ser bra ut, Mikael. Jeg synes du har hatt god effekt av de behandlingene. Kjennes det klart? Ja. Ok. Da kommer jeg til å starte med en prikk først, så du kjenner på hvordan det var igjen. Ja. Og da begynner jeg her på kinnet her. Ja, jag kanske kommer hoppa till lite bara. Det er greit. Jeg begynner med en, så du får kjenne. Da kommer det 1, 2, 3. Ja. Ok? Ta litt til, og så sier du bare stopp hvis du vil ha pause. Det var bra. Ja, det är bara att köra på. Ja.